Nei, hold. Nei, du må ikke gjøre det bra. En lag. Ja, det er bra. Bra. Nei. Ja. Kom igjen, kom. Nei. Nå kommer du med. Kom. Bra. Perfekt. Ja! Nei, ja, nå er det. Jeg er i gang med å filme her, så vi får... Helvete. Her får vi vise, så... Ja, fin der. Smalle på dyrtbøren. Jävlar. Oj. Det här är en drillar. Det var rätt där. Jag har inte varit. Nej.